heter Trine, og i dag skal vi lære å tegne noe som er veldig greit å kunne nå opp mot påske. Vi skal lære å tegne oss en påskekylling. En påskekylling er ganske lett å tegne, spesielt hvis du lar den bygges opp av enkle former. Og det skal jeg vise deg hvordan du gjør i dag. Så vi skal begynne med en runding, men det kan være litt vanskelig å lage rundinger, så mitt tips er å ta en kopp, eller et glass, eller noe annet som er rundt, og bruke det som hjelpelinje. Det første vi skal lage er hodet. Så da kan du enten ta det på toppen, jeg ser den kanskje blir litt stor, så jeg tar bunnen. Og så tegner jeg bare rundt, følger linjen. Da har jeg en runding. Det neste er kroppen. Den lar jeg gå litt over, sånn, og så tegner jeg rundt. Sånn. Dette blir en ganske tjukk kylling. Litt sånn fluffy. Vi skal justere det litt ned. Bare litt. Så lager jeg en liten inni her. Sånn. Og så skal vi lage en strek som går rett over. Det viser hvor egget er. For kyllingen kommer jo fra egg, og den skal få være inni et egg. Og så er det en strek opp dit, og en bue ned. Strek opp dit, cirka samme retning, og bue ned. Så må du finne ut hvor midten av fjeset er. Det gjør du med å ta en strek rett ned, og en strek sånn. Og her skal du lage en liten rute. Nesten klar med alle formene nå. En bue her. En bue her. Og jeg vil at kyllingen min skal ha en sløyfe på. Det er valgfritt. Så da lager jeg en trekant sånn. Og en trekant der. Og så en firkant her nede. Og sånn. Og da kan vi begynne å tegne inn litt mer detaljer. Så da skal jeg tegne kyllingen sånn jeg vil den skal være. Og her kan dere gjøre litt annerledes. Men jeg synes den skal være sånn som dette. Da vil jeg ha fjærene tydelig. Så jeg gjør sånn. En strek for hver. Og så følger jeg de ned litt. Ned. Og sånn. Samme på andre siden. En, to, tre streker. Og så sånn. Denne her, innerste streken, den skal du følge litt lenger inn. Og litt lenger inn. Og så må du finne ut hvor du vil ha øynene dine. Så du kan plutte de litt forskjellige steder. Hvis du putter de langt ut fra hverandre, sånn som dette, så vil kyllingen se litt yngre ut, og kanskje litt søtere ut. Men du kan putte de der. Da kan det være litt morsommere kylling. Men jeg vil ha de langt ut på siden. Så skal denne kyllingen få litt hår. Da gjør jeg sånn og sånn, og så lager jeg sånn, fjær. Så følger jeg rett under der, fordi sløyfen går rundt hodet. Og så gjør jeg sløyfen litt mykere. Sånn. Og midt i. Kroppen til kyllingen. Da følger ikke jeg. Da har ikke jeg tenkt å ta streken helt opp. Da gjør jeg den derfra og ned. Så skal vi få vist egget frem. Og når en kylling kommer ut av et egg, så betyr det at det er knekt. Så da skal vi lage litt linjer for å vise det. Og da deler jeg en der. En på kanten. Så kan vi kanskje ta to mellom der. Kanten. Og to mellom der. Og da bare følger vi dette med. Begynner med oppe. Og ned. Opp. Ned.
sånn som det. Hvis du synes at egget blir for lite, så kan du tegne litt lenger ned, sånn som det. Sånn som dit. Og så kommer den aller gøyeste biten, og det er å skulle dekorere egget. Det er nesten like gøy som å male på et påskeegg. Så du kan gjøre hva du vil. Du kan lage striper, du kan lage prikker. Jeg skal lage blomster. Og da gjør jeg bare så enkelt. Og en til her. Og en her. Og under vil jeg ha noen bølger. Prikker mellom. Sånn, da har jeg designet mitt påskeegg. Og så siste biten er å vise at det er en åpen munn. Da lager du en liten sånn inni. Og nå er vi klar for å tusje. Da tar jeg en litt tjukk tusj, sånn at det blir tydelig å se hvor streken er. Og så er det egentlig bare å følge streken du har laget. Underveis så kan det hende du merker at det er noe du vil justere litt på. Og det kan du bare gjøre mens du er underveis. Du trenger ikke skisse det opp hvis det er noe enkelt, men du kan gå tilbake og skisse hvis du vil. Jeg ser at jeg vil ha en strek her og en strek her for å vise at det er noe bak i egget også. Hvis dere ser, så ser dere at blomstene jeg har laget på ene siden, så går den litt utenfor egget. Så da kan du se at den fortsetter rundt egget. Så i stedet for å tegne den helt flat og utenfor, så kan du la noe ut av det stoppe. Sånn, da har jeg fått tusjet den opp. Da skal jeg bare la den vente bittelitt grann, så den tørker, før jeg visker det ut. Og så skal den fargelegges. Da skal jeg fargelegge med tusjer i dag. Man må bare velge de riktige fargene. Så må du bare velge de fargene du liker best. Se på hva du har valgt å tegne på påskeegget ditt. Og designe din egen kylling. Ok. Da er jeg klar til å farge. Da begynner jeg med kyllingen. Den skal være gul. Nå bruker jeg tusjer som er litt myke, men du kan bruke helt vanlige tusjer, og du kan bruke fargeblyanter, og du kan bruke maling hvis du vil. Et tips hvis du synes det er vanskelig å farge innenfor strekene, det er og først tegne langs ved strekene, sånn, og så farge områdene.
Jeg vil legge til litt skygger, og det måten jeg gjør det er at jeg bare går over litt grann der jeg allerede vært med tusjen, og det kan du gjøre med fargeblyanter, og det kan du gjøre med maling på akkurat samme måte. Da legger jeg litt ekstra farge på stedene som er nederst på kyllingen. Da tenker jeg at lyset kommer oppenifra. Og så får han litt under sløyfen. Den er jo oppen. Og litt helt nederst her. Et lite tips hvis du bruker tusj eller maling, det er å sørge for at den sorte tusjen du begynte med er vannfast, for ellers så kan det skli litt ut, og det er jo litt uheldig. Så er det nebbet. Det blir oransje. Og inni blir det rødt. Jeg vil ha en grønn sløyfe på min kylling. Sånn. Og samme med som med kyllingen, litt skygger nederst. Så var det på tide å designe kyllingens egg. Da vil jeg ha rosa egg. Så da blir bakgrunnen på egget rosa. Så må jeg passe på at det ikke kommer inn i blomstene. Sånn, da var det rosa. Da må jeg bestemme meg hvordan resten av egget skal se ut. Og da gjør jeg sånn. Da var jeg nesten ferdig, bare noen bittesmå detaljer igjen. Og der har vi påskekyllingen vår. Da kan du skrive god påske, og du kan putte det på et kort. Henge det på kjøleskapet eller veggen, eller hva du vil.